God dag, folkens, og velkommen til en liten pratevideo. Dette blir ganske trivielle saker. Jeg skal prate om planene jeg har for uka som kommer. Uke 39 i 2023. Mandagen, den er forholdsvis rolig, men jeg skal til Raufoss en tur og kjøpe noe bikkjen på dyreklinikken der. Jeg skal kjøpe noe som heter Solak, som de bruker noen mugere i magen. For det er noe som er veldig greit å ha i huset. Det er ikke alle dyreklinikker som selger det, men på Raufoss har de det, så skal jeg dra dit og kjøpe noen tuber med det i morgen aften før det stenger. Det er planen min i morgen. Tirsdag, da skal jeg prøve en ny ting på dagsenteret på Biri. Jeg skal kjøre quiz for dem. Jeg har laget en skriftlig quiz på 12 spørsmål som jeg skal presentere for dem. Da skal jeg lese opp spørsmålene over høyttaler. Og så skal de krysse opp på skjemaet. De har 4 alternativer på hvert av de 12 spørsmålene. Så setter de ring rundt den bokstaven, det alternativet som de mener er riktig. Og når jeg har gått gjennom alle 12 spørsmålene, så samler jeg narka. Og så retter jeg dem. Og så utroper jeg en vinner til slutt. Det er opplegget mitt på tirsdag, når jeg første gang tester ut der på sykehjem eller lagsenter, så da skal jeg prøve ut på dem. Og hvis det funker bra, så kan hende tilby sånne quizzer hos andre institusjoner i distriktet, hvis de ønsker det da. Det er en ny sånn ting jeg fikk lyst til å teste, så jeg kjører jo quiz på Facebook hver uke. Og det synes jeg er veldig moro, både å lage quiz og presentere quizzer og arrangere det og slik. Så det skal bli moro å gjøre det framfor et levende publikum. Det er tirsdag formiddag. Jeg skal møte opp 11:30 og begynne sånn med 12-tida med den quizzen. Onsdag, da skal jeg på spilling på samme plass, men da er det et annet publikum. Da skal jeg spille for selve omsorgssenteret på Biri. Da skal jeg spille i kaffen der, kantina. Da blir jeg sånn mimrestund med Thomas, som jeg kaller det. Med gamle gode slagere som den gamle forhåpentligvis husker fra sine litt yngre dager. Det er første spilling jeg har før omsorgssenteret på Biri da. Jeg har spilt på dagsenteret oppe der flere ganger. Men nå skal de andre som bor der fast få musikk også. Så det skal bli koselig. Torsdag. Da skal kollegaen min til Nordliat, Sigbjørn Hemstad, vi skal lage et temaprogram. Nå er vi ferdig med Ole Ivar-serien vår, så nå skal vi ta for oss hits fra 1968. Det vil si låter som er populære for 55 år siden. Hovedsakelig norsk. Det skal vi ta for oss i det programmet som vi skal lage om torsdagen. Som skal på lufta på radioen i begynnelsen av oktober. Litt ute i oktober da. Andre uke i oktober skal det på lufta. Da er torsdagen nå spikere. Og da er vel det meste. Ja, for så fredagen. Den står vel åpen foreløpig, så vidt jeg kan huske. Lørdagen står åpen, men søndagen, da skal jeg på et lite radioopptak, da skal jeg gjøre intervju med en dansebandduo bort på Hedmarken som heter Eldorado. Da skal jeg møte dem utenfor Hamar på Ingeberg, og skal jeg lage et intervju med dem i forbindelse med en ny CD de har kommet med. Da skal jeg gjøre det på neste søndag på aftan. Det skal bli koselig å møte dem, for de har jeg møtt flere ganger før. Og nå skal jeg treffe dem for første gang på flere... Jeg traff jo ene dama i sommer da, som kom med CD åt meg. Men intervju er det flere år siden jeg har gjort med dem. Så det ble jo en koselig opplevelse, koselig stund da. Det er neste søndag, og da har jeg fortalt om det jeg skal gjøre en uke som kommer. Jeg har et par ledige dager, og det er fredag og lørdag slik det ser ut foreløpig. Da får jeg prøve å kanskje la de dagene stå åpne, så jeg ikke bukker i noe hver eneste dag, for jeg trenger litt fri der innimellom, føler jeg. Det er litt viktig å legge inn. Så da tror jeg avrunder videoen her. Ta gjerne imot hyggelige kommentarer under. Ha det bra, og takk til dere som så på.